Nathan Ford og teamet hans etterforsker straks en matleverandør med alt annet enn rent mel i posen i krimserien Leverage. I Dark Blue klokken 21.30 går vi igjen dypt undercover med barskingen Dylan McDermott, før Chevy Chase er på plass i en fersk episode av komiserien Community 22.30. I samarbeid med Supernudge 6000. Du finner den på norgesautomaten.com. Charlie har noe enhver kvinne vil ha. You have sex with someone and then they find their true love. Men når han møter den rette, går alt galt. Good luck, Chuck. Torsdag 21.30 på Viasat 4. Og velkommen til Eurolotto. Det er mandag kveld, og jeg håper at alle våre seere har hatt en fin helg. Forhåpentligvis kan vi gjøre starten på uken litt ekstra god for noen av dere. Som alltid skal vi trekke 5 tall og 2 bokstaver. Hvis du er så heldig å få alt rett, så vinner du jackpotten som nå ligger på litt over 25 millioner euro. Eller gjort om til norske kroner, rett i underkant av 200 millioner kroner. Og da er dagens trekning i gang. Første tallet som trekkes i dag er 4. Tallet er 4. Neste tall er 6. Det var 6. Videre trekkes 4 igjen. Det var 4. Neste tall i rekken er 9. Det var 9. Dagens siste tall er 3. Det var 3. Og da skal vi i gang med bokstavene. Dagens første bokstav er G. Det var G. Og da skal vi trekke dagens andre og siste bokstav. Den gjør dagens vinnerrekke helt komplett. Og det ble C. C var dagens siste bokstav. I Eurolotto kan du vinne 15 forskjellige gevinster, hvor jackpotten er den høyeste premien på minimum 25 millioner euro. Gå inn på vår hjemmeside eurolotto.com for å se om du har vunnet. Har du sikret deg din Eurolotto-kupong? Gå inn på eurolotto.com. Der klikker du deg inn på registreringssiden og registrerer deg som Eurolotto-spiller. Så er du klar for å gå inn på spillesiden og klikke deg frem til din helt egen gullvekt. På eurolotto.com kan du også prøve skrapeloddene våre, hvor du kan vinne inntil 40 millioner kroner. Eller du kan se den siste trekningen dersom du gir klipp av den på TV. Og trekningen, den går hver eneste dag, 7 dager i uka, klokken 20.27 på Viasat 4. Det var det vi hadde for i dag. Vi ønsker alle våre seere en fortsatt fin mandagskveld, og håper du er med oss i morgen til samme tid på samme kanal. På gjensyn. Legg på byen. Politistasjonen Danmark, torsdag 20.30 på Viasat 4. I krimserien Dark Blue klokken 21.30 i kveld går Carter og teamet dypt undercover i jakten på en farlig narkobande. Men aller først er det klart for Leverage.